presenterer Dyrenytt. Og vi skal intro. Kjempefin låt, intro. Var det ikke, altså. Var det ikke fin? Jo, den var fjong. Ja, jeg lagde den helt selv. Nå skal vi snakke om dyr da, Henriette. Ja da, jeg er rystet fordi jeg har fått høre her at Pedro og Buddy må skilles. Dette her er jo da homofile pingviner. Kjærlighetshistorien skal ha startet i en dyrepark i Ohio etter at da Buddy, som var 21 år, sin kjæreste gjennom 10 år døde. Da møtte Buddy Pedro, 10 år, det er jo litt som barner over dette her, ja. Men siden har de i hvert fall holdt sammen. Og de lever sammen slik som han og en hund vil gjøre. De har bygget rede og sover sammen da hver natt. Mm. Men det er jo da den kanadiske dyreparken mener at disse afrikanske pingvinene har viktigere ting å gjøre enn å være et lykkelig homofilt par. Så nå skal de da skilles. Nei, men så fælt da. Det er jo grusomt. Ja. Og det sies jo at vi er ikke enige her til lands, for direktør i Bergen Akvariet, han synes, hvis du først har funnet noen du er lykkelig med, ja, så må du da pokkeren med få lov til å være lykkelig. Og disse pingvinene, alle pingviner er utrydningstruet, men det hjelper jo ikke så lenge de er i fangenskap. Nei, og så var det litt artig at han skulle hete Pedro, høres jo litt sånn slesk ut. Så det var litt pedofilt. Og så er Pedro da, nei, Buddy er 21 og Pedro er 10 år, ja, så det er jo noe litt mer... Ja, men det er, jeg vet ikke hvor mye pingvinår, jeg tror du må gange med 7 eller et eller annet sånt. Men det som skal sies er jo at det er et veldig kjent fenomen at pingviner er homofile. Ja, det er derfor det går så rart. Nei, nå må du gi deg. Henriette, vi hadde en historie til på dagen. Ja, da, jeg skal redde deg pent, jeg lover med en historie til her. For det var også en liten hund, en liten mofs, som har i ett år stått på det samme fortauet som sin polske eier forlot den. Det var da en polske eier som dro til Norge for å jobbe, og overlot hunden til moren sin. Og hver dag, hver eneste dag, så løper denne hunden ut til det gategjørnet han sist så eieren sin. Han trosser vær og vind og snø og slaps. Og nå må mammaen gi opp og holde på denne bikkja. Hun klarer hunden, den stikker av hver dag og står da, og jeg så et bilde av den på nett, hvor den sitter på dette fortauet. Nei, hun lengter etter eieren sin. Nå kommer vel polakken snart hjem da, for nå er jo ikke noe fint vær å male lenger. Nei, vet du, det var en sånn rørende, det finnes noen sånne rørende historier på dyrefronten også. Og dette er en husky som egentlig ikke binder seg til mennesker, men nei, tydeligvis et unntak. Ja. Mer rørende fra dyreverdenen, kjære venner. Ja. ABC-nyhetene kunne tidligere denne, eller for en par uker siden her, med følgende melding. Hore ble plutselig et esel. Hva er dette for noe gøy? Jo, det var altså den grasjende Mojo fra Zimbabwe, ja, som hadde blitt knipet i et portrom da han drev og hadde seg med et esel. Og måtte da møte i retten, hvor han hardnakket påstår at han hadde tidligere på kvelden kjøpt en hore til $20, hvordan hun hadde blitt forvandlet til et esel senere på kvelden, ja, det kunne han ikke fatte og begripe. Dette var Dyrenytt i Morgenklubben med Lovende Ko på Radio Norge. God mandag.